Men det merkelige var at nesten med det samme vi hadde funnet ham, så forsvant han igjen. De hadde bare vært sammen en 14 dagers tid, så forduftet han. Ingen så ham etter det. Jeg vet ikke. La oss gå på kino, Martin. Ja. Sitt ned! Eddie? Hva? Vi vil gå på kino. Jeg vil gå på kino med Martin. Nå! Ingen skal på kino. Du må gjerne legge deg på alle fire her nå, hvis du har lyst til det. Det generer ikke deg. Nei, takk. Jeg tror jeg blir stående. Ja, ja. Du gjør som du vil. Men du kommer til å bli mer og mer anspent. Og hun bare fortsatte å kysse ham. Overalt. Hun tok omkring ham. Og han bare gråt som et lite barn. Og så ser jeg bak dem, gjennom døråpningen, en jente.